Ja, det læring. Det mange som har feilet I den posisjonen, og så fikser de det neste gang. Det ingen grunn til å henge med hodet for Juni Arnekleiv. Altså, hun har ordentlig satt farge på dette løpet her, og gjorde veldig mye bra I konkurransen som hun kan ta med seg. Friskus, det. Her det guttas finale. Vi må få med oss den, og... Stemningen har ikke falt, Ola. Nei, den helt fantastisk her, og det stort å oppleve Blinkfestivalen, altså. Det virkelig et av de flotteste arrangementene jeg på løpet av et år, altså. Ja, det vakkert med den gode stemningen. Aspenes sneik seg jo fram. Det gikk en veldig godt løp her, altså. Jeg gjorde det. Ja. Par Claude også, som skal ha et ord med I laget. Vi har Sturlaholm Lægren, selvfølgelig. Vi mistet han da, for nye seere. Vi mistet Vetter Slåstad Kristiansen, som går fra å være den store favoritten når det rulleski og blinkfestival. Men han lovte å heie på elitegutta, ja. Som han på lag sammen med. Ja, da tar jeg Bø, har vel kommet inn her. Ja da, Johannes Dahle. Ja. Så det nok folk å heie på. Endre Strømsheim vi spent på. Som han gjorde en veldig bra semifinale. Aspenes da, som vi så kort glimta der. Han var litt joker da. Han gjorde en megesterk semifinale. Åh, voldsom offensiv åpning her da. Her Strømsheim. Ja, det vel det. Ja, det her. Han tar en litt sånn Vetle Sjåstad Kristiansen variant fra I går her. Vi litt andre premisser nå, han som alle liksom ser til I løpet, I løypa hvertfall, borte da. Ja, interessant. Endre Strømsheim jo en sånn som har lagt om treningen til hans svenske skøyteløperen modell. 5 lange dager, 2 hvile. Det timesvis, og da snakker vi mer enn... Tanderpol, vi snakker om da. Ja. Ja, han har kjørt nå enormt mengder I sommer, ja. Nei, rapportene. Men mange som har gjort det og har kommet veldig skjevt ut også, ja, bare for å snakke det. Det jo den gamle Per Elofsson fra langrennevariantene. 5 dager, trening og 2-1. Og det typ, den arbeidsdagen kan vel være omtrent en triathlon på trening, altså. Ja, da, det litt sånn. Men veldig lav intensitet på sommer, da, for langrennsløper eller skiskytter med den modellen. Store mengder, og så det bolker på høsten med veldig mange hardøkter på kort tid. Jeg har endret fått en ny stokk, altså jeg var 60 år, og var veldig fornøyd med det. Jeg ser luka de tre der har fått, da. Ja, det går tøft ut. Jeg tror at mange liksom får litt bakoversveis der, med Strømsheims knallharde åpning. Hva skal de andre gjøre? Ja, jeg synes dette bra. Jeg liker nye elementer, momenter. Lægreid holder vel kanskje litt roen I neste gruppe med Dahle på bakhjula. Og Strømsheim jo, når han får det til, en rask og god skytter også, da. Ja, han jo en av de aller, aller raskeste, men har kanskje ofte vært litt for ivrig, da. Han har blitt noen god på mye. Ja, det det. Ja, det må gjøre det. Ja, det helt normalt. Ja, da, men det ser det har ikke blitt sånn veldig luke ut av det. Det har liksom... Det var hetest på grøten I start på runden der. Det litt mer overkommelig fart nå. Det som ikke går helt av moten vel å roe pulsen litt ned før skyting. Ja da, det fort, gjelder fortsatt det alt. Ja. Aspenes med nummer 31 vi spente på. Han imponerte I semifinalen. Nei, klart. Gjorde en fin den der. Han først inn da med Endre Strømsheim på hjul. Fabian Klov, Frankrike på tredje. Sturlaholm Lægreid, fjerde. Og Johannes Dahle nummer 5. Det jo helt perfekt å slutte for øl da. Strømsheim, vi får opp skiva på her nå da. Bommer venstre der. Aspenes bommer. Ja, det en del Lægreid. Bommer også. Tarje Bø god her, vet du. Vi har 3. Ja, det Fraksjer fra Tyskland. Ja, Fraksjer og Tarje Bø. Ja, de to fullt pust. En runde på Sørum. Edgard for 2, Dahle 2. 3 på Strømsheim, Aspenes 2. Han må ikke miste huet her, altså. Det var kanskje en for tøff første runde, ikke vet jeg. Ja, det var mye dårlig liggende skjønning. Det fine par har lagt. Det tyske Fraksjer, og det norske Tarje Bø som fyller på første. De får dermed en fordel ut på neste runde. Fabian Claude, 6 sekunder bak. Webel Sørum på fjerde Miko Batto. Så det Martin Femsteidevik og Martin Nevland. Hvor ble det Strømsheim som startet så hardt da? Aspenes, det ble 17 sekunder for han I tap her også. Ja, Strømsheim vel fortsatt I runden.
Så ta med kanskje alle ut nå da, så får vi se og lære her da. Han uvant rufsete skyting av skulda. Han var veldig svak liggende serie da. Han strømte seg 34,4 bak. Ja, først inn, sist ut. Det jo sånn lagerprinsipp noen ganger det. Ja. Ja, Fratscher fyller. Og da så 2,6 sekunder til Tarjebø ut fra skyting. En bra serie der, Ola. Ja, da. Litt lågt tennis. Bra samling. Det redder at han ikke gjør at han ikke får noe bom, at han skyter såpass samling. Hva gjør han da før neste skyting? Ja, han får sikkert skrumelding. Lenge med at han får melding om å skru 2. Vi ser om han gjør det. Ja, den klonen Legger merke til at Johannes Dahl på 10. og 22 sekunder bak. Sylvam Leigred på 12. 30 sekunder bak. Av elitegutta. Niklas Fratscher i tet har 13. plass med det 18-19 sesongen som beste verdenscupresultat. Tarjei Bø klarer på ingen måte å følge tyske Fratscher her og får besøk også. Vant du skyteduellen her, Tarjei Bø, ja. I går, så skytingen har til dels fungert veldig bra her. Så har han en rutinert herre etter hvert, Tarjei Bø, som dermed vet at det et stykke igjen av dette løpet her også. Har jo 12 verdenscupseiere, 20 andre og 26 tredjeplasser i en lang karriere. Han har jo vært en av verdens aller beste ligeskytter i sin karriere, 94% i fjor. Han har jo vært det over 90% i 10 årene. Og at verdenscupen sammenlagt i 2010-11-sesongen, ja. Det begynner å bli noen år siden, og han har ikke så mange år igjen av skiskyttekarrieren sin, det kan du i hvert fall si. Det var vel 5 poeng foran Svensen for 12 år tilbake i et spennende sammendrag. Da gikk han en vanvittig jaktstart på tampen, men ok, nå det Fratscher på skive 1 her. Han skrudde av fekket der, vi så litt på det, skal vi se. Ja, Tarjei Bø på skive 2. Han treffer for høyt i starten her nå, Tarjei da. Tarjei begynner bra. Sørumål på Tarjei, flott skjøtting, Fratscher i 5 rett ned. Fullt på Sørumål. Og Bø, Tarjei, fullt. Fullt ut. Ja. Nevland bomber, i hvert fall 3 bleide. Aspenes får vel 1, og Hedegaard 1. Leigred starter med bom her. Leigred helt ut av det her i dag, 2 runder. 2 runder også på Petter Østberg Bjørn, samme med Jørgen Solhaug Sæter. 1 på fullt hus på Dahl, det var 1 på Hedegaard, om ikke Sade og Strømsø med 1 runde nå. Men tetter kvartetten, det 6 sekunder da, Fratscher, Sørum, Tarjei Bø og Martin Femsteinevik, Aspenes og Hedegaard og Klon i neste gruppe da, 21-22 bak, og Dahl på 8. En ganske stor luke altså fra de 4 første og ned her. Over 15 sekunder skiller 4. og 5. mann. Ja, jeg overrasker det på såpass såpass kort løype, men det klart det handler om god skjøting. Da har vi levert bra. Og her ser vi Stilstudio Tarjei Bø. Her ser vi serien hans. Bruker ganske mye av blinken. En treff er treff. Han brukte litt tid på serien. Ja, han gjorde det. Det kanskje at han det litt uvant å trykke såpass hardt pell og fortalte litt uvant puls her nå. Ja, han går fortere på vinteren, men han har tørt noen flere løp. Men husk at han var 6,4 bak tysken Fratscher inn. Han er bare 4 sekunder bak utfraskytning, så han tok inn på nesten 2,5 sekunder. Tarjei og han var 4 bak ut, Femsteinvik 6 bak, nå går de sammen. Jeg tror luka litt større kanskje til Fratscher og Sørum, vet ikke? Jo, Sørum går tøft der. Sørum, 23. mann, på sprinten i Holmenkollen i vinter. Han har vært en grossist i andre sammenhenger i Udubemmel. Ja, og gatene stengt for alle andre enn rulleskiløpere i øyeblikket. Det det. Det spennende å se Sørum nå, altså han litt ustabil på liggende i siste sesong, og har kanskje suttet noe bedre. Og så har noen helt enorme siste runder. Vi har jo mange unge gutter som banker på døra bak dette meget sterke elitelaget på herresiden, og Vebjørn Sørum definitivt en av de. Er det gull? Udubemmel sprint 2019 og 2020. Pluss jaktstarten i 2019 er en sjelden klasse der med sånne type medaljer. Slo Sjåstad Kristiansen på siste runda i semien her. Vettle har jo gått i ring rundt mange andre under denne festivalen, så det var rått. Tyskerne vant damekassen for noen minutter siden. Nå er det en annen tyske Fratscher som først inn her. Likt med Sørum om Trenta. De har en liten luke til Tarjei Bø og Martin Femsteinevik. Slående som gjelder nå. Sørum er bra, Jan. Fratscher, bommer skjever. Ja, bommer Sørum også. Ja, Fratscher 2 bom.
Han Sørum. Ja, en runde bra gjennomført. Han skal i hvert fall være med i teltheten uansett. Så hva Bø og Femsteinevik vinner på? Fratscher 2, og Tarje bommer, Martin bommer. Så blir det en runde på Tarje, sier vi. To runder på Femsteinevik. Ja, Aspenes har startet med to bom. Han får... Det blir mye runder her nå. Sørum litt av god luke, altså. Han gjør det. Da har det gått i gang. Nei, får han en bom også. Dalle en runde. Lægre treffer på de to første. Så kom bommen. Ja, det det. Og to bom. Ja, gjør det. Nevland to, og Sæter får i hvert fall en. Det samme med Strømsak to. Ja, Lægre. Ja, nei. Det blir runder. Rundt og rundt. Sørum, han var best foran Tarjei Bø med 11 og Fratscher med 12 sekunder. Femsteinevik, 22 bak på fjerde. Ja, det jo... Valdes Dahle er 30 bak og like bak han Einar Hedegaard da. Det jo de samme i teten som forrige gang egentlig da, bare noen små justeringer internt tidsmessig. Her ser vi Sørum da, sin serie. En bom på høyre sida. Jeg synes han løser det veldig bra her nå også. Skal man klare å holde trykken opp på siste stående? Det en som banker på døra til en av World Cup-renn der også. Ja, absolutt. Som jeg nevnte, så vidt folk prøve seg. Jeg har gjort det ganske bra, men vant jo jaktstarten i EM sist vinter 2 på sprinten, så han har hatt en veldig god sesong. Mm, han ble jo blindtarmoperert han, i oktober i fjor. Men det var på en høydesamling, så klart da fikk du til en god sesong på slutten. Ja. Han får jo litt prøve på det som Juni Arnekleiv måtte i stad da, komme først inn på siste stående her. Så han får den samme testen. Det er samme eksamen det, altså. Da vi vet det der er tøft. Ja, Fratscher foran Tarjei Bø bort her. Tarjei Bø, når han i posisjon og kan angripe litt, så hender han drar noe opp av hatten som voldsomt i stående. Absolutt. Så han hadde noe sterke siste serie på fellestart, han. Ja, han har vært god på det, altså. Så han hadde noe sterke siste runde, muligens litt for flat løype til at han på sitt ypperste der. Vebjørn Sørum. Nå har han muligheten. Han har muligheten, og dette den tøffe oppgaven. Det bare å legge merke til folkehavet på veien her, som Sørum får servert rett bak ryggen på seg. Og så kommer det til å bli nesten helt stille, og så begynner han å kjenne litt på det. Fikser du dette, Vebjørn? Da du god. Har 11-12 sekunder ned til Fratscher og Tarjei Bø. Får en hårdfin bom høyre. Skytter veldig raskt her. Ja, like. Og ny bom. Ja, da. Ja, to bom. Det kan fortsatt gå. Kan fortsatt gå, ja. Og særlig med siste runden han kan levere. Ja, husk på at det ble faktisk 19 sekunder ned inn til skyting nå. Ja, da har han en god mulighet uansett. Se på Fratscher Bø, Femsteinevik og etter hvert Hedegaard her da. Vi må fylle. Og Tarje bommer. Fratscher er bra i gang da. Og så bommer de. Ja, da skal jeg se det. Ja, han halvveis i siste runde. Da blir det Vebjørn Sørum da. Ut av vinduet her, så han fikser det. Men det blir 2 og 3. Femsteinevik og bommer her. Hedegaard da. Einar Hedegaard. Ja da! Han har det vår slå til, når ingen forventer det. Det gjorde Nicole nå. Til og med mamma til Hedegaard sa at jeg har trua på skjøtingene. Og han rappet det ned og presenterte seg. Ja, bra. Dahle en runde opp. Strøms her. Nei, to runder. Men Sørum holder unna han. Ja, Hedegaard gikk jo i Kolden fordi han var beste junior totalt sett i VM da, med sølv på normalprogram og jaktstart og fjerdeplass på sprint. Nå er han på tredje her, men Sørum er aftenens herremann. Ja, han fikk jo smak på siste skytingen han også. Han blir jo reddet av en del andre bomber her. Ja, den gjengen måtte jo gå veldig hardt på den fjerdrunden innå da. Ja da. Og, men det god trening, må prøve å lære alt det her nå. Han økte fra etter tredje skyting 11,8 opp til 19 sekunder inn til skyting, så han gikk veldig tøft på sin fjerde runde. Se på Hedegaard. Ja, pisser her nå. Bare så ingen tenker at jeg legger meg ut med mora og familien til Hedegaard. Jeg snakket med mor før Kollen i fjor. Hun sa litt på fleip at ja, men han har bommet så mye. Det er derfor han er god til å gå på ski og gått så mye strafferund. Det var liksom spøken familiært da, men Einar har vist takter og er en friskus å snakke med, og i det hele
hele tatt en herlig type. Kan han ta fratser I spurten? Ja, her kommer de I hvert fall. Det disse to. De klarer ikke å hente inn Vebjørn Sørum, men de holder Tarje Bø og Johannes Dahle og Jørgen Solløs Sæter bak seg. Også Holm Legreid for langt fram. Han jo fra Nordtugland, Einar Hedegaard, og da det vel mulig å spurte ned Lukas Fratscher. Det vel programforpliktet fra området å vinne spurter. Se på Einar da. Ja, dro til der. Og se på Vebjørn Sørum. Han har vist oss gode takter, Ola Lunde. Ja, fantastisk det han leverer. Moro å se. Og se på Hedegaard også da. Ja, det litt Nordtug-style over den. Aldri vært fotoboks I Langgata her. I sentrumsgata, så hadde det blinka. Jo, da hadde det blinka, men det blinkskudd på Vebjørn Sørum, for han vinner Blinkfestivalen og kan bare rulle over mål og smile og vinke. Den sitter Vebjørn og Einar Hedegaard. Han drar til alltid med noe gøy. Da det dobbelt norsk, og så tror jeg Fratscher litt fornøyd med å være på pallen her. Han nummer tre. Ja, og holder da Terje Bø unna, som må nøye seg med fjerdeplass her. Han har jo hatt noen av de, og da Terje Bø, men han var god I vinter når han tok sølv på sprinten I Oberhof, nummer fire her. Og han skal nok være med I tettsiktet utover når Strøen kommer. Dahle på femte. Og Jørgen Solløs Sæter I fight bak der igjen og skal kapre sjetteplassen og slår Sturla Holm Lægreid. Ja, som skjøyt merkelig Holm Lægreid, det får vi analysere. Ja, det var rett og slett skuffende innsats av elitlaget, synes jeg. Jeg må se det. Ja, det Dahle 4 og 5 da, på Bø og Dahle. Ser ikke så veldig fornøyd ut her til Firmasa, sier jeg. Nei, og det jo flere som gikk ut på veien til finalen nå, bare som det sagt. Petter Østberg Bjørn I mål. Ja. Ja, de som ikke har skuffet I hvert fall de to som står her, Vebjørn Sørum. Gratulerer med seieren. Hvordan hadde du det siste I stående her? Åh, det noe eget å skyte på blink. Det en veldig tøff standplass. Vanskelig å lese vind. Det mye trøkk rett bak og ekstremt morsomt å få det til her I Sandnes. Og Einar flyttet inn meg for en uke siden, så nå vi samboret, så det et bra måte å starte samboerskampen på. Var det noe dere hadde planlagt dette, eller? Vi har planlagt det I detalj. Kjem fra Sive. Kvala så vidt. Kom I finalen nedover. Hva betyr det for deg å vise deg frem sånn her? Hæ? Hva betyr det for deg å vise deg frem sånn her? Det artig å kjempe mot de store gutta, og så håper jeg... At Petter Nordtug ser på det her, så kanskje vi kan få til noen økta så fremmer. Takk skal dere ha. Vi får høre med en som kanskje ikke helt fornøyd. Tarje Bø havnet akkurat utenfor pallen. Du ser sliten ut, du. Ja. Du, det hardt å gå med deg, ung gutta. Jeg raske. Jeg føler jeg en annen vektklasse, men jeg klarte å slå resten av lagkammeratene mine, så her blir det melding utover kvelden. Hvordan har Blink vært, synes du? Kjempebra. Det så kjekt å være her. Og, ja, jeg koser meg I Sandnes, og det helt nydelig å ja, være her. Og, takk for at dere heier oss fra. Kommer du hit neste år? Ja, jeg håper det. Det kan jeg I hvert fall med sikkerhet si at det gjør vi I NRK også. Og så takker vi for oss nå. Ønsker alle en fin... Det lørdag? Ja. Det lørdag. Takk for oss.